Hva er saken henne?
那我要跟他。Det är mitt jord som fan. Jeg klarer ikke å lage meg litt. Har du blitt tung i jo? Åh, det skal jeg ha med. Det la meg trygge på. BOOM! Hopp, hallo, griser! Fy faen! Hallo! Ja, Atle, hvordan var det å være med i denne filmen da? Det var helt fantastisk, altså. Det gjør meg en stor erfaring på internasjonalt nivå. Var det en krevende? Var det krevende? Ja, det var ristende. Takk skal du ha. Vær så god. Nøff. Ikke si noe, altså. Jeg skal bare riste her, du. Ja. Bare setter de oppi. Og saus. Nei, hvis du tømmer, bare hiver de opp i den plassen. Ja. Ja, vi står her.